Hei, nå vi i Akersveien, rett utenfor St. Olav Domkirke i Oslo. Og jeg har funnet tre konfirmanter. Det mine katekesebarn. Og hva det dere heter for noe? Mathilde. Andreas. Magdalena. Og dere går på? St. Sunniva skole. St. Sunniva skole. Hvorfor vil dere konfirmere dere katolsk? For meg har det vært veldig naturlig å tatt valget å konfirmere meg katolsk, for det har alltid vært en del av meg. Og jeg har tatt kommunion i denne kirken også. Og jeg går på St. Sunniva, og jeg er jo vokst opp katolsk i familien min. Så det har bare vært veldig naturlig å ta det valget. Og i tillegg så har jeg på en måte hatt lyst til å komme nærmere Gud, og det også en veldig fin måte å gjøre det på gjennom konfirmasjonen. Hva med deg, Andreas? Jeg vil konfirmere meg katolsk, fordi at jeg tror på den katolske kirkes lære og tanker og ideer, og jeg vil bringe den religionen mer inn i livet mitt enn jeg har vært tidligere, og det vil jeg gjøre. Det hvorfor jeg vil konfirmere meg katolsk. Som Mathilde sa, så har det også for meg vært et ganske naturlig valg å velge å konfirmere meg katolsk. Fordi det var den religionen jeg egentlig har vokst opp med, og det den religionen som jeg føler er riktig. Katolske troen og lærerne er ganske enige, og ja, jeg føler katolske kirken er et ganske bra fellesskap som jeg har lyst til å være en del av videre i livet. Mm. Og hva betyr konfirmasjon for dere personlig? For meg har det jo vært det å komme nærmere Gud, da. Sånn, for noen år siden så tenkte jeg litt sånn, hva det jeg egentlig gjør nå? Men nå som jeg har gått på katekese og lært veldig mye, så har jeg liksom skjønt hvorfor vi gjør dette, og hvorfor vi tror på det vi tror på, da. Så, ja. Hva med deg? Jeg tror at konfirmasjonen det betyr for meg er å på en måte bevis på den jeg er. Det er på en måte det bekrefter den jeg er i kirken og i samfunnet, og bekrefter min tro på en katolsk kirke, og det er det konfirmasjonen er til meg. Så det bekrefter dåpen din? Ja, akkurat. Hva tenker du, Magdalena? Jeg egentlig liksom startet på katekesen og sånt, så visste jeg ikke helt hva jeg gikk ut i. Sånn, jeg trodde at konfirmasjonen bare var en fest for å, ja, liksom fylle at man er blitt voksen. Men det er jo mye mer, og det er jo veldig viktig sakrament fra Gud, og vi får veldig stor gave med masse viktige ting som vi trenger videre i livet. Og ja, det er egentlig det at Gud gir den gaven til oss, sånn kraft og mot videre i livet, og at han alltid er der, på en måte. Mm. Og apropos gaver, når vi blir konfirmert, så får vi den hellige ånds gaver. Er det en spesiell gave dere gleder dere til å få? Jeg gleder meg til å få styrke. Det er nok fordi at jeg har veldig lyst til å ha styrken til å liksom kunne klare å ta utfordringer, og det er jeg veldig sikker på at jeg kommer til å få, eller jeg føler det veldig, og liksom bare fått mer mot også. Det er noe jeg egentlig har veldig lyst til. Så mot og styrke? Ja. Mm. Jeg vil motta råd fra den hellige ånd, og kunne vite hva som er rett i enhver situasjon, fordi det er noe jeg tror er det viktigste man kan gjøre, er å vite hva som er riktig å gjøre i en viss situasjon man er i. Det er det jeg har lyst til å motta fra den hellige ånd. Det er en god gave å få. For meg vil også den viktigste gaven vi mottar fra Gud være styrke. Unnskyld. Styrke fordi i den verden så møter man på masse forskjellige ting, og det er alltid godt å vite at man har Gud på siden sin, og at han hjelper oss når vi trenger det, når vi mangler mot, for eksempel. Bare gi oss styrke da, til å gjøre fantastiske ting. Det er godt at vi ikke trenger å gjøre alt alene. Ja. Tusen takk for at dere stilte opp.